Jeg pleier å reise rundt og snakke hele tida. Siste plassen var vi i Karasjok og Kautokeino, så var jeg i Mandal dagen etter. Nå er jeg her, i morgen skal jeg til Bolkesjø og Filefjell, og i overmorgen skal jeg snakke til Frelsesarmeen på Jeløya. Men jeg sier alltid, jeg nekter å snakke før jeg har fått en skikkelig applaus. Det er flott. Det er fint. Hjertelig takk. Det er best å ta applausen på forhånd, han vet ikke hva han får etterpå. Jeg har lest programmet for denne konferansen her, og det er imponerende. Alle som kommer og snakker til dere er profesjonelle. Og jeg er helt uprofesjonell, og det er veldig viktig at dere vet helt fra begynnelsen av. Jeg er kort og godt journalist, og det har jeg vært i 52 år. Og da jeg var ung journalist for 52 år siden, så var det et ord som var veldig viktig for oss. Give the voiceless a voice. Gi de stemmeløse en stemme. Og nå har jeg hatt den sjansen i 20 år å gi en stemme til de som er mest stemmeløse i vårt samfunn, barn og unge mennesker. De har et forferdelig behov for å få sagt noe alvorlig om sitt eget liv, og vil bli hørt av mennesker i dette samfunnet, og det er veldig vanskelig å finne noen som vil høre. Så skriver de til meg i stedet, og det er jeg veldig glad for. Og jeg føler det som en forpliktelse å bringe dette videre. De som skriver til meg, skriver for å bli hørt. Først og fremst for å bli hørt av meg. Og noen av dem vil at dette skal være hemmelig mellom oss. Og da kan jeg bare si, jeg har 100% taushetsplikt. Samme hva du forteller, så skal jeg holde kjeft. Og da blir jeg kriminell. Det er visse ting du ikke har lov til å holde for deg selv. Men det er et sånt skrikende behov for å få sagt noe alvorlig om sitt eget liv. At jeg vet, hvis du ikke får sagt det, i aller høyeste grad de verste tingene i ditt liv, så vil du brenne inne med det, og det blir et vanskelig liv. Så det er en setning som går igjen i brev etter brev, og det er, dette har jeg aldri fortalt til andre enn deg. Og dermed så vet jeg ganske mye om små enkeltmennesker som ingen andre vet, og det gjør delvis livet mitt ganske vanskelig. For det de fleste forteller om, det er vanskelige ting i livet. Nå er det noen som reiser rundt og sier, dere må ikke høre på han Simon, for han lager alle disse brevene selv. Alt det jeg vet har jeg fått høre i brev. Og jeg blir rasende, jeg er en ganske sint mann. Og jeg blir aller mest sint på vegne av barn og unge som har fortalt alvorlig om sitt eget liv. Og så blir det påstått at det er en voksen som sitter og lager det. Derfor så har jeg med meg en bunke med utdrag av brev, så dere får se hvordan det har sett ut da jeg fikk det, så dere ikke skal beskylde meg for å ha laget dette selv. Her er en setning fra et langt brev. Veldig langt brev. Av og til er brevet grenseløst lange. Nå håper jeg at denne her funker. Det gjør den helt sikkert. Fantastisk. Brevet begynner omtrent sånn. Det begynner med denne setningen. Du er den første i hele verden som får vite dette om meg. Og så forteller han det forferdelige i sitt liv. Og det skal jeg ikke fortelle dere, for det vil han skal være mellom oss. På slutten av brevet skriver han, jeg kommer aldri til å fortelle det til andre enn deg. Og han er 15 år, og han har et stort problem, og han har ingen han kan gå og fortelle det til. Det er kjekt å stå i rampelyset. Her er en setning fra det samme brevet. Han sitter på skolen og skal skrive en stil. Og så plutselig så tenker han, jeg orker ikke å skrive den stil. I stedet så setter han seg ned og skriver et brev til meg i skoletida. Og i det brevet står denne setningen her. Den er et svar på en del av mottoet for denne konferansen. Hva i all verden er det jeg driver med? Hva skal jeg med dette? Med skolen og det å bli flink? Kaster jeg bort et år av livet mitt? Et ord er dekkende, framtidsangst.
Når unge mennesker er redde for fremtiden, da begynner det å bli farlig for vårt samfunn. Og det jeg leste på toppen av innkallelsen til denne konferansen, et spørsmål: svikter vi fremtiden vår? Og det gjør vi. Så må jeg advare dere, jeg har skylapper. Jeg har valgt å se alle ting bare fra ett synspunkt. Jeg vil bare se det fra det synspunktet som barn og unge viser meg. Det er veldig subjektivt, men alle andre ser det fra det motsatte synspunktet. Når dette samfunnet innfører regler og nye ordninger som skal være til såkalt det beste for barn, så er det alltid det beste for voksen. Altid blir det vridt sånn at det blir verre for barn. Dette er en påstand, og jeg står ved det. Ann Raundalen, jeg blir veldig ofte beskyldt for å gi folk dårlig samvittighet, fordi jeg bringer disse brevene videre i Aftenposten. Og jeg reiser rundt og holder sånn mellom 80 og 100 foredrag hvert år, og forteller disse tingene. Og så sier folk, du gir folk dårlig samvittighet. Ja, det er helt overreit. Vi har fått samvittigheten som et instrument for at vi skal gjøre godt igjen det vi har gjort gærent. Og for noen år siden, det var en dame som minte meg på det i et brev nylig. For noen år siden så slo han Raundalen til lyd for økt skyldfølelse i dette samfunnet. Jeg tror det er på tide. Vi har mye å stå til rette for. Det er blitt på en måte en adresse der barn og unge kan sende brev og fortelle om seg selv ting som ingen andre skal høre. Det er veldig åpne brev. Jeg har fått mellom 200 og 300 000 brev gjennom 20 år. Og det har aldri vært et likegyldig brev. Noen av dem er veldig artige, korte, greie brev fra barn som har det godt. Her er et sånt, og av og til så må jeg tilgi barn. De vet ting om mitt liv som jeg ikke vet selv. Som jeg vet selv, men som jeg helst vil at ingen skal vite. Barn gjennomskuer oss voksne hele tiden. Særlig hvis vi lyger, så forstår de det med en gang. Jeg vet med en gang, hvis jeg har slengt litt sånn en løs påstand ut i Aftenposten, så kommer det med en gang, og dette her er ikke sant. Her er en liten sånn synsk gutt på 9 år. Til Simon. Verden er stor, og himmelen er blå, og du er stor og tung, og det er helt forferdelig. Han har aldri sett meg, og jeg har aldri fortalt at det er så tung, men han har gjennomskuet at dette er mitt livs store problem. Det har vært det bestandig, og det er helt forferdelig. Barn er hensynsfull, han spør ikke hvor tung jeg er. Bare legg merke til det, og siden dere er jo her i helsefolk og alt, så tør jeg likevel si det er 0,1 tonn. Og det er forferdelig å være så tung. Og det er en byrde i livet. Men han spør om en ting. Og det er noe som barn er veldig interessert i. Alder. De forteller alltid sin egen alder. Og de vil veldig ofte høre min. Så han spør, hvor mange år er du? Og det er ikke hemmelig, jeg er 73 år. Og da tenker selvfølgelig dere, det er fryktelig å bli så gammel. Det er masse problemer å bli så gammel. Ja, du ler allerede. Og jeg har tenkt over det, jeg har tre problemer på grunn av alder. Det første er korttidshukommelsen. Og det er jo et velkjent problem. Det andre er at jeg begynner å få forferdelig vondt i beina på grunn av denne vekta. Og det tredje, det er korttidshukommelsen. Ja. Sånn er det. Det er stygt å le av gamle mennesker. Det er et spørsmål. Hvordan skal du få barn til å kommunisere med deg? Hvordan skal du få barn til å fortelle deg det som er viktig? Og det er en ting som er det eneste viktige. Du må være deg selv, og du må vise deg selv, sånn som du er. Og jeg forteller veldig mye om meg selv i Aftenposten. Og hvis jeg skriver at jeg har vondt i føttene, så kommer det straks brev. Og jeg håper at du snart blir bra igjen. Jeg ber til Jesus hver kveld at du skal bli bra igjen. Og av og til så synes jeg det hjelper litt grann. Å få litt trøst og omsorg. Det er jo det vi ønsker alle sammen. Det er det store, store, store ønsket hos oss alle. Små og store. At noen bryr seg om oss.
at noen tar seg av oss. Og det får jeg mye brev om. Her er en tegning. Den har hengt over skrivebordet mitt i mange, mange år. Og det er en gutt som har tegnet livet sitt sånn som han ville det skulle være. Det er fremtiden hans. Jeg tror han hadde det sånn da han tegnet. Jeg håper han har det enda. Og den ser sånn ut. Og det er et lite barn som står på en grønn mark, og det er han sikkert han selv. Og denne marka krummer seg litt grann rundt, og jeg innbilder meg at hun krummer seg helt rundt og blir til en diger grønn ball som er jordkloden. Og han er 9 år, og en 9-åring, dere som kjenner 9-åringer, vet at hvis en 9-åring er trygg på seg selv, så eier han hele verden. Det er umulig å velte en sånn 9-åring over en. Den kan være irriterende selvsikker. Og det er sånn 9-åringer skal være. Det viktigste vi kan si til barn, og vi kan vise og lære barn, er at du er kommet til verden sånn som du er. Og du er ikke perfekt. Du er ikke flink i matte, og du er ikke flink å rydde rommet ditt. Men vi elsker deg ubetinget. Sånn som du er. Ikke fordi du har lært og kan ting, men fordi du er den du er. Jeg hadde en mor som var akkurat sånn. Hun kjente alle mine dårlige sider, og ga meg veldig grei beskjed om det. Men jeg tvilte aldri på at den dama er betingelsesløst glad i meg. Og det er min ballast i livet. Det er det viktigste i mitt liv. Alt det andre har ikke vært så viktig. Det fantes en sånn kjærlighet her på jorden. Og det, da er det enkelt for meg å tro at det finnes en allmektig Gud som har skapt meg, og som vet hvordan jeg er, og vet alle de fæle tingene som ingen andre vet. Og likevel er han glad i. Jeg tror det er veldig vanskelig å få en sånn tro på en Gud, hvis du ikke har opplevd sånn kjærlighet her på jorden. Jeg skal ikke holde en preken her, bare for å si det. Litt grann til, kanskje. Du ser det lille barnet, og det er 2 store mennesker som passer på det. Og det er mamma og pappa. Mamma og pappa er det viktigste i barns liv, og i unges liv. Det ser jeg hver dag mange bevis på. Ikke bare små barn, men tenåringer. Oppe i 20-25 år, så forteller de om hvor viktig foreldrene er for dem. På godt og ondt. Vi hadde en lang periode der det ble påstått, til og med hadde forskere funnet ut, at for unge tenåringer så er vennene viktigere enn foreldre. Nylig er det kommet en ny undersøkelse som viser det motsatte. Foreldrene er det viktigste. Og det tror jeg kan sanne fullt ut. Jeg ser det opp igjen og opp igjen. Og dette er det som jeg kaller den jordiske treenighet. Det er mor og far og barn. Det er kjernen i samfunnet. Og det er familien. Og så har vi en masse familier som er mye mindre i dette samfunnet. 2 mennesker. Og da er det nesten bestandig en mor og et barn. Og det er det vi kaller for alenemødre. Og jeg gråt mine modige tårer da under kronprinsbryllupet da biskop Stålseth viste at også kirka har forstått hva slags jobb disse damene gjør, disse jentene gjør. Gi barn en trygghetsfølelse og omsorg, og sørge for det helt alene. Jeg var en gutt på 8 år, han skrev til meg, jeg er så rasende på dette ordet alenemødre. Det må du se og gjøre noe med. For han skrev, hjemme hos oss er vi bare 2 mennesker. Det er jo mamma og jeg. Og hun er aldri alene. Så det var et idiotisk ord. Og han ville at jeg skulle finne et nytt ord. Og det klarte jeg jo ikke. Men så var jeg i Brumunddalen like etterpå, så fortalte jeg dette. Og da var det en dame som rakte opp hånden og sa, jeg har et godt forslag. Enestående mødre. Fenomenalt godt forslag. Som vi selvfølgelig aldri klarer å innføre. Men det har en slags dobbeltbunn, som jeg synes er nydelig. Så mellom disse 2 store mennesker er det masse hjerte, og det største hjertet har pil gjennom seg. Og han vet veldig godt hva det betyr. Disse 2 er blitt glad i hverandre. Og fordi de er glad i hverandre, så har de laget et barn sammen. De ønsker å sette et barn til verden. Og det er han,
Og han et resultat av kjærlighet mellom to mennesker. Og han vet det. Det er forferdelig viktig for barn. Det skal de vite. Det er noen som var så glad i hverandre at de laget et barn, og det er du. Så det er sol og blå himmel og regnbuen som er tegnet på, i alle religioner, tegnet på at Gud har tilgitt mennesker det merkelige vi gjør her på jorden. Så det er masse fugler, og da må jeg bare innrømme, jeg skal ikke si mye om det, men jeg må innrømme at jeg tror det er engler. Jeg har sånn kunstig tro på engler. Og nå skal jeg stoppe med å snakke om engler, for da går kvelden. Mamma og pappa er det viktigste. Den viktigste omsorgsorganisasjonen i vårt samfunn er mor og far. Vi har en masse mennesker som er utdannet og kan alt det som mødre og fedre ikke kan. Og heldigvis har vi det. Og det er alt for få sånne mennesker i vårt samfunn. Som kan hjelpe barn som er kommet litt gærent av sted, og som har det vondt. Men det, vi har hatt en periode der foreldrene trodde at vi kan så lite, vi vet så lite. Det er bedre å overlate barna til mennesker som vet og kan. Det er farlig. Vi begynner heldigvis å komme inn på det at ekspertene sier mor og far er de største eksperter på barn. Og det er på tide at foreldrene begynner å forstå det. Og forstå den forpliktelsen som ligger i det. Har du satt et barn til verden, så er det din største forpliktelse i ditt liv. En god stund fremover. Du har ikke lov til å overlate ditt barn til bare andre mennesker. Samme hvor dyktig de er. Og dette er vel det som jeg får nesten mest brev om. Her er et typisk sånt brev fra en jente i et høystatusområde i Oslo. Der alle mennesker er vellykka. Alle mennesker har alt de trenger. Og alle mennesker tror de er perfekte. Og det er den strøka som jeg nekter å gå reise til og snakke på skolen. Folk er så perfekte at det nytter ikke å snakke til dem. Mamma og pappa har aldri tid til meg og søsteren min. Helt fra vi var små var det bare andre som passet på oss. Hvorfor får voksne barn når vi ikke passer inn i livet deres? Det er et viktig spørsmål. Vi må begynne å lære unge mennesker at du skal ikke sette et barn til verden hvis du ikke vil sette av plass til ditt barn i ditt liv. Her er et brev som ble laget på en litt merkelig måte. Det var en mann som kom hjem om kvelden. Og så oppdaget han at datteren hans som var 7 år, hun hadde klusset med PC-en. Og det hadde hun ikke lov til. Han ble rasende og var tenkt å gå og gi henne skikkelig kjenn. Men så så han at det sto et brev på skjermen, og det ba til meg. Selv om hun har stavet navnet mitt feil. Brevet er fullt av feil. Og jeg kaller det av og til for Anes lille evangelium. Det er en oppskrift på det gode liv for barn og voksne. Hun har fått med alt som er viktig. Og dere skal bare se det sånn som jeg fikk. En mann er lykken for et barn. Et barn er lykken for en dame. En dame er lykken for et hjerte. Et hjerte er lykken for Gud. Gud er lykken for menneskene. Og vi er lykken for jord. Og jeg pleier å ta vekk navnet på dem som har laget. Men dette, dine jenter skal få stå med fullt navn. Er lagd av Ane Solberg Nydal, 7 år. Hun er veldig stolt av det hun lagde. Og jeg fikk brevet i oktober 1988. Og det har hengt på skrivebordet mitt, over skrivebordet mitt siden da. Og jeg leser det nesten hver dag. Og prøver å huske det som dine jenter har klart å feste på papir. Alle ting som er viktige. Hun sier... Det forundrer meg litt at hun sier en mann er lykken for et barn. Jeg tror de fleste barn vil si en dame er lykken for et barn. Men denne sinte faren hennes, han må altså ha vært en ganske grei fyr likevel. Det er mann og barn og dame. Og det er ingen barn som skriver til meg om kvinne. De skriver dame. Det er et sånn litt høytidlig, fint, gammeldags ord. Og hvis du er dame i England, da er du adelig. Og jo eldre blir, jo mer ser jeg.
Det er noe adelig med dere damer. Dere vet og kan og forstår mange ting som vi ikke vet fra grunnen av. Vi kan lære det som er med omsorg, kjærlighet og vennskap å gjøre. Da vet dere en hel masse som vi ikke intuitivt vet. Og det er heldigvis nylig vitenskapelig bevist ved forskning. Og folk har visst det i tusenvis av år. Men nå er vi nødt til å forske og finne det ut vitenskapelig, og det er greit. Hvor klokka mi er? Det er noen som har stålet klokka mi. Har jeg holdt på tida mi nå, du som er sjefen? På ingen måte. Nei, men. Denne jenta har fått med alle ting som er viktig. Mann og kvinne og barn. Mann og barn og dame. Og lykken og hjertet og Gud. Og menneskene og jorda. Og det er alt som trengs. Og så har hun fått formet det slik at du ser alt dette høre sammen. Og det er den sammenhengen vi bryter hele tiden. Og som gjør livet vanskelig for små og store mennesker. Jeg får veldig mange brev nå fra barn som har bodd i utlandet en stund. Noen år. Unge mennesker, tenåringer som kommer hjem til Norge. Det har vært misjonærbarn, og det har vært barn av mennesker som har vært nordmenn som har vært ansatt i ambassader. Og flere av dem skriver, de blir helt sjokkert når de kommer tilbake. Det er blitt et iskaldt samfunn. De ønsker seg tilbake til Afrika og til Asia, der de fremdeles har sett at mennesker tar seg av hverandre. Her er du nødt til å være terapeut. Vi andre, vi gir i grunnen stort sett. Eller vi synes vi blander oss inn i andres liv hvis vi viser omsorg til dem som ikke er våre egne barn. Vi er kommet inn i et terapeutsamfunn. Og veldig mange unge føler seg mer og mindre som pasienter. Som klienter i et samfunn. Der de skulle vite at det finnes mennesker som er glad i meg. Ikke bare min egen familie, men alle naboer. Vi kan gå, da jeg var liten så kunne vi gå ut og inn av alle hus i nabolaget. Var ikke nødt til å ta av oss skoene en gang. Og det var kjempefint. Barn spør meg om en masse ting. De tror at jeg kan svare på all verdens ting. Og her er en skikkelig luring. Han heter Stia. Og han er 8 år. Og det er sånn. Til Simon. Jeg hadde ikke noen spesielle spørsmål til deg. Men jeg har ett. Det var alltid ett. Når vi er små, må vi lære oss å gå og snakke. Og når vi er store, må vi sitte stille og holde kjeft. Og jeg er veldig glad for at han bare satte frem som en drøy påstand. En konklusjon. Han har ikke spurt meg, han har ikke sett et spørsmålstegn. Men jeg må si, jeg forstår han. Vi syns at barn bråker og lager mye lyd. Men når de skal fortelle noe alvorlig om sitt eget liv, eller spørre noe alvorlig om sitt eget liv, så er det veldig ofte de får høre. Nei, nå må du holde opp. Nå har vi voksne, må vi voksne få lov til å snakke litt sammen. Så må han skrive det til et vilt fremmed menneske. Og det er farlig hvis det blir sånn at ingen vil høre på. Jeg har et dikt. Det var faktisk han Magne Raundalen som sendte meg det. Vi satt og snakket sammen en gang. Vi hadde vært uvenner i mange år, for å si det sånn. Og så ble vi plutselig veldig nære venner. Det er ingen som blir så gode venner som dem som har vært uvenner før. Hvis du bare klarer å snakke igjennom det. Og så sa han, jeg skal sende deg et dikt som forklarer mye av det som vi er redd for i vårt samfunn. At unge mennesker raser ut i verdens beste samfunn. Vi lever jo i et av verdens fineste samfunn, tross alt. Unge mennesker raser ut i hærverk, blind vold, til og med drap. Og sanseløs rus, kort og godt for å forsvinne vekk fra dette samfunnet. Da er det et eller annet som er helt gærent. Og han sa, jeg skal sende dette diktet, det forklarer en god del av det som har forårsaket dette. Og det er sånn.
Man vil bli elsket i brist derpå beundret, i brist derpå fryktet, i brist derpå avskydd og foraktet. Man vil inngi mennesker noen slags kjensla. Sjelen ryser innenfor tomrommet og vil kontakt til hvad pris som helst. Det er et alvorlig og viktig ting. Vi vet det alle sammen. Vårt inderligste ønske er å bli elsket. At det må være noen som er glad i oss. Og som viser det, så vi vet det helt sikkert. Og hvis ikke, så får vi kanskje håpe at de kan beundre oss. Og det er jo nesten ingenting i forhold til å bli elsket. Og hvis ikke, så skal de pine det på å si at vi finnes her. Vi kan ikke stå alene i et samfunn der ingen legger merke til oss. Og da er det all verdens metoder vi kan bruke. Og jeg tror det er en del av det vi ser i dette samfunnet. Vi har ikke sett. Menneskets dypeste behov er å bli sett. Det sa en psykiater til meg da jeg holdt på å skrive en bok sammen med en jente som er schizofren. Menneskets dypeste behov er å bli sett som den du er. At noen gidder å se det. Nå er jeg helt skjevt ute med tida. Ja, ja, skit på det. Det handler om å se hverandre, og det handler om å ta seg av hverandre. Og dette gamle afrikanske ordet som, ordtaket som har vært gjentatt i det siste, som sier det må en landsby til for å gi et barn en skikkelig oppvekst. Det er ikke bare nok med foreldre og kanskje en familie, men det må en stor krets av mennesker til som barnet kjenner, og som kjenner barn, og som er villig til å vise barna at de kjenner. Her er en jente som kommer med et nødskrik. Og mange av dere har småbarn, og mange av dere har hatt småbarn. Og dere har opplevd, jeg har opplevd dette her med 5 barn, en etter en. Hei Simon, jeg er en jente som er 10 år. Jeg er glad i å sove i mamma og pappa sin seng. Men som oftest blir jeg kastet ut, for jeg knør så veldig og er så varm. Og det er helt forferdelig, stakkars jente. Og dere kjenner det igjen, mange av dem. Jeg husker de kom krypen opp i senga, og de sparket og kneip og pratet, og var så varm at du kunne ikke få sove i det hele tatt. Og da er det foreldre rett å si, du har en seng, du må gå og legge deg i senga di, for nå må vi sove alle sammen. I morgen skal vi være friske og opplagt. Og så har jeg fått et brev fra en jente som heter Elisabeth. Denne jenta som har skrevet dette, hun heter Ragnhild, og hun bor i Tana. Og jeg skulle tro at den trenger litt sengevarme i Tana, men det kan bli for mye. Men her er en jente som heter Elisabeth, og er 9 år, og hun skriver. Hjemme hos oss har vi funnet på noe lurt. Hver morgen setter vi på vekkerklokka 1/2 time før vi er nødt til å stå opp. Da kan lillebroren min, mamma og pappa og jeg kose i senga 1/2 time hver dag før vi behøver å stå opp. Fantastisk! Og dette rådet har jeg gitt videre til tusenvis av mennesker, og det hender av og til at noen skriver, nå har vi prøvd det, og det funker veldig bra. Og jeg kan se denne familien for meg. 4 mennesker, 2 menn, 2 små og 2 store som ligger under samme dyna. 1/2 time hver måned. Og jeg er sikker på at det er forferdelig varmt. Og de klør og knøbler. Men de har det fint. Våkne sakte sammen. Og har tid til å snakke om alle ting. Vanskelige ting og gode ting. Og så begynner de dagen på en fin måte. Jeg må bare si at jeg er fryktelig glad for at jeg fikk dette rådet etter at mine barn var blitt voksne. Det er ikke så lett å stå opp 1/2 time før vi er nødt. Vi var og passet 2 barnebarn i Göteborg for et års tid siden. Og i min alder så er ikke det så helt enkelt. Og det hadde akkurat, og hver morgen, så hver kveld, når barna hadde lagt seg, så sa kona mi til meg, stakkars Arve Tellefsen. Da gikk han og gledet seg til å få barn.
det finnes en alder da du ikke er i stand til å ta det av på. Men det er bra. Nå tror jeg at tida mi er ute. Men jeg skal ta et dikt. Nei, det er ikke dikt. Det er vel del av et brev. Denne jenta har skrevet til meg gjennom mange år. Hun har hatt et forferdelig vanskelig liv. Hun har vært forsømt av foreldrene, av alle nære. Hun har plaget av mange, av sine jevnaldrende og av voksne. Og så sier hun, har hun fått hjelp i dette samfunnet? Heldigvis av mennesker som har kunnskap og vet hvordan de skal hjelpe et menneske som har kommet så vanskelig ut som hun. Hun har vært behandlet av psykolog, psykiatri, har vært innlagt og har fått den hjelpen som hun skulle ha. Men her sier hun noe om det som også har hjulpet henne, og som er veldig viktig. Men jeg vet at jeg tror at mye kan ødelegges på grunn av vanskelige barneår. Jeg har likevel lyst å fortelle det som har hjulpet meg. En nabo som ga meg en klem da hun så jeg var trist. En lærer som tok meg med i svømmehallen og lærte meg å svømme på fritida si. En venn av familien som jeg fikk besøke, som leste høyt for meg og ga meg en godnattklem. En bestemor som sa jeg var en god jente. En familie på en internatskole som viste meg noe av deres familieliv, så jeg skjønte at det er noe som har vært galt der jeg vokste opp. Helt alminnelige små mennesker som har gått litt ut av sin egen alminnelige landevei og hjulpet denne jenta. Og visste hun, det er noen som bryr seg, noen som ikke har betaling, noen som ikke har kontortid, men som ser hvem du er og ser at du trenger hjelp. Og det er sånne mennesker vi må ha flere av. Vi må i grunn begynne å fortelle hverandre at det må være sånn. Vi må vite om hverandre, vi må se hverandre. Og det skal i grunn så forferdelig lite til. Da skal jeg slutte. Og jeg skal slutte med et dikt. Det har i grunn ingenting med hele sammenhengen å gjøre. Men det er det fineste diktet jeg har fått noen gang. Og det skrev han med gutt på 5,5 år. Og det er i grunn... Jeg har lovet at jeg ikke skulle holde en preken for dere, men dette her er den høyeste teologi for meg. Og takk for at dere har hørt på meg så lenge. Og hvis noen har noe å spørre om nå, så er det bare å spørre. Jeg kan og vet alt. Og her er den høyeste teologi i mitt liv. Iskrem er godt. Iskrem i min sjel. Iskrem er Guds vilje og vanilje. Takk skal du ha. Ja, tusen takk. Jeg er stand-in for han som gikk. Ja, det var en god forandring. Tusen takk. Det er sånn at vi faktisk har 15 minutter, og vi har jo nå foran oss en Simon som har en enorm datamengde bak seg, som er produsert fra barns behov. Så benytt anledningen. Jeg vil tro at du også sitter med noen klare ønsker til oss, som sitter i profesjonsstatusene rundt omkring, for å prøve å møte barns behov, og ungdoms behov, ikke minst. Ja, utfordringen ligger oss dere. Presentere, ja, unnskyld, du bør ikke presentere deg. Vær så god, få det. Men jeg må opp til han, for jeg hører så dårlig. Det er en av vi aldri når de svekker seg. Takk for et godt forelag igjen, Simon. Ja, vi kjenner det. Du har hilst på deg et par ganger før. Men det jeg lurer litt på er, hvis disse barna som du får brev fra, hadde skrevet det samme til sine foreldre. Det er jo så rørende beskrevet. Det er så sterke ord og så enkle. Så hvis de hadde turt det av en eller annen grunn, hadde det gjort en forandring for foreldrene? Sånn som du kan tenke det. Og i så fall har du gjort noen gang
en anbefaling til de å snakke med foreldre eller vis foreldrene brevet sånn at dere kan begynne å samtale litt. Fordi kjærligheten er jo den største begivenhet som eksisterer, og det er jo, det preker du veldig godt. Ja, det... Kunne du gitt noen refleksjoner på det? Ja, det kan jeg. Opp igjen og opp igjen, så sier jeg til barna, snakk med foreldrene dine om det du har fortalt meg. Og hvis du ikke tør å snakke med dem, så kan du vise dem klipp ut fra Aftenposten og vise dem det som står her. Hvis dette brevet har vært trygt. Og der står også mine uangripelige svarord. Og jeg har fått brev fra foreldre som takker fordi de endelig har fått vite hva barna gikk og sleit. Og så har de ikke tørt å fortelle. Delvis for å skåne foreldrene. Barn er 100% beskyttende mot foreldrene sine. Ofte veldig mye mer enn det omvendt. Det opp igjen og opp igjen har foreldre skrevet endelig så vet de hva det var. Og noen av dem har kort og godt funnet brevet i Aftenposten uten at barna har gått og vist dem det. Og forstått, dette er min datter eller min sønn. Og så viser det seg at hvis barna hadde tørt å fortelle foreldrene sine hvordan de ligger til, så hadde de allerede kunnet løse seg. Vi har så veldig lett for å... Vi har ikke tid til å la barna snakke. Vi lever i et samfunn der vi snart ikke eier tid i det hele tatt. Jeg er jo bestefar til 6 fenomenale barn og unge. Vi har alt for lite tid til det. Jeg vet hvor viktig besteforeldrene var på mine barn. Blant annet når det var ting som de ikke ville fortelle foreldrene sine. Så har jeg en annen institusjon. Altså, jeg har jo disse englene som jeg til stadighet bruker. Jeg sier trappegulvet og sier, nå er det et barn som har vondt. Nå får dere reise det ene av dere av gårde til dette barnet og hjelpe. Og dette er selvfølgelig livsfaglig fortelle til mennesker med stor utdannelse. Men det har hendt mange ganger at jeg har fått brev fra barn som sier, noen dager etter jeg skrev til det, så var det akkurat som jeg ikke var så alene lenger. Og da forstår jeg, nå har altså en av disse englene reist. Og det er min. Ja, det er mange som sier, dette her er over. Ja, det sier jeg, det er veldig overrett. Det er mye bedre å ha overtro enn å ha undertro. Nå vil ikke folk tro annet enn det som er vitenskapelig bevis. Men så har jeg 2 andre institusjoner. Lærerne, som jeg misbruker konsekvent. Jeg skriver til barn. Gå til læreren din hvis du stoler på læreren. Og læreren er jo i 90% av tilfellet damen. Disse fine damene. Flott, her sitter det. Bare unge bedre damer, det er alle tilfellet. Og det har enda ikke slått klikk. Barn har gått og snakket med læreren. Og så har læreren lyttet. Og av og til gjort noe for å hjelpe. Men i hvert fall vært villig til å høre. Og jeg beundrer lærere av et fullt hjerte. Folk vet stort sett ikke hva slags omsorgsjobb læreren gjør. Og vi er inne i en ny periode der vi politikere vil skape en enda hardere og enda vanskeligere og enda mer forsømmende skole. Det er bare kunnskap skal til. Vi skal ha flinke unge mennesker i dette land. Jeg var i et panel en gang for ikke så lenge siden. Der satt en høyt skattet og veldig klok og veldig fin mann fra næringslivet, og han sa skolens oppgave er å gi samfunnet gode produkter. Når du omtaler barn som produkt, da går det kaldt ned og ringer på det. Læreren gjør en omsorgsjobb, og mange sier det er ikke lærerens oppgave. Læreren skal være en kunnskapsformidler. Og hvis vi tar læreren bort som omsorgsperson, så vi tar det siste halmstrået vekk fra barn. Og så har vi en institusjon til som er store fullt og fast på, og det er helsesøster. Jeg sier, gå og snakke med helsesøster. Særlig når det er jenter som har spesielle problemer.
Snakk med helsesøster, hun har tauset. Og det er fryktelig viktig. Og det er mange barn og unge som sjekker mitt taushetsløfte, som skriver til meg på forhånd. Jeg har noe jeg vil fortelle deg, men jeg vil at på, først så skal du skrive til meg og bekrefte at du aldri vil gå videre. Og det gjør jeg konsekvent. Og jeg kan fortelle dem, jeg har fått bot, straff og dom i høyesterett for det jeg ikke har. Vil jeg oppgi noe som retten forlangte på bit. Det er en av de fineste ting på papiret jeg kan vise. Det er fint å være kriminell. Men det er av og til så oppfatter jeg det akkurat sånn. Jeg er på en måte en formidler som kan få barnet til å gå og snakke til noen andre. Og ganske mye av min tid går med til å, når jeg ikke kan nå barnet med brev eller telefon, så er det ingen annen råd enn å reise. Det er av og til du ikke kan la et barn eller en ungdom gå alene med det som klager. Vi har en ganske høy selvmordsstatistikk her i landet når det gjelder barn. Og jeg har opplevd to ganger at barn tok livet av seg, og jeg følte at jeg kunne kanskje klart å nå det. Men min jobb blir mye å få dem til å snakke med noen andre mennesker. Det er ikke nok å skrive et brev til en mann langt bort. Og de næreste mennesker er mamma og pappa. Og mamma og pappa er ikke alltid så umulig som barn tror. Ja. Det dypeste behov et barn og ungdom har er å bli sett. Det har vært et kjernepunkt i dag, som du har fortalt oss. Og det andre er barn og ungdoms lojalitet, og veldig lojalitet i forhold til foreldre. Her har vi jo en kjerneutfordring som de ulike utøvere vi er, nemlig å klare å demme opp, fange opp, plukke opp de svakhetene som måtte finnes. Her har du gjort en enormt nydelig jobb ved å henvise videre, sende videre, hjelpe videre. Det er fortsatt rom for refleksjon. Det virker som det er mest rom for å avslutte dagen. Da sier jeg tusen takk til deg og vel hjem til Ålesund og din klarinett. Jeg bor i Oslo, og det har jeg gjort i 25 år. Ja, vel, ja, vel.